Hei folk, og velkommen tilbake til den årlige Winter Games julespesialen. Og det er også den siste Winter Games julespesialen, og hvorfor det? Jeg kommer til det senere inn i den videoen her. Året er da 2019, og vi er tilbake her igjen som vanlig. Dette har vært en veldig fastgående tradisjon nå. Men ja, vi skal egentlig bare gjøre som vanlig. Vi skal svare på et par spørsmål, gi ut noen julehilsener, vise litt hva jeg fikk til jul og sånne ting, og bare rappe opp året på den måten egentlig. Jeg begynte med å betraktelig masse bedre enn i fjor. Jeg trodde at jeg var sånn tradisjon med å gå med dress hvert år egentlig, eller skjorte, eller i hvert fall noe. Men i fjor sa jeg tydeligvis bare fuck it og hadde på en hettegenser. Så jeg tenkte, ja, jeg må dresse opp litt ekstra i år. Det var den siste Winter Games julespesialen også. Men ja, jeg tenker at vi bare hopper rett inn i spørsmålet. Første spørsmål. Favoritt-streamer som ikke er noen av vennene dine? Det der er litt sånn, du får et kjedelig svar her, fordi venner eller bekjente youtubere eller streamere som enten er venn med eller kjenner til en viss grad, er for det meste dem vi ser på. Og folk jeg ikke direkte kjenner, så ja, big surprise, Max Nuggets, når han først han begynte å streame en del mer i det siste, på Twitch og på YouTube et par ganger. Han sluttet jo med YouTube innen året ferdig, men på Twitch i hvert fall. Og det er veldig interessant fordi han er i karakter stort sett hele tiden i typen content han lager, i videoer og sånt. Og jeg har sett på han veldig lenge, så vi får liksom svar på masse jeg har lurt på, og sjansen til å bli mer kjent med en ekte han når han streamer, da, fordi da er han i hvert fall som regel ikke i karakter. Ellers er det jo egentlig folk som vi til en viss grad kjenner da, eller venner med sånn. Jeg ser en del på Miss Betta sine streams, så kul. Jeg har jo møtt henne og hatt en del kontakt med henne, jeg må der på streamscenen. Samme med Chicken, jeg har møtt han også, møtt han på Spillexpo, må der og litt awkward at de sier det her, men for masse kontroversielle nyheter om han kom inn, før jeg visste noe om det, så jeg en del på Lord Arletron også. Jeg kjente han til en viss grad også. Så ja, åpenbart så ser jeg ikke på noe lenger. Ikke at han streamer eller kan streame, men ja. Jeg er ikke typen person som liker så godt å se streams. Og så ser jeg på Kaisen sine streams og er med på dem en god del når han streamer. Jeg er ikke så veldig stor på å se på streaming, egentlig. Jeg foretrekker å se på videoer, men når jeg først gjør det, så er det dem som regel da. Fordi da kan jeg liker å interacte med folk som jeg i hvert fall vet om ganske godt, eller kjenner litt fra før på streams. Så jeg håper at det var et greit svar på spørsmålet. Hvem er min favoritt-seer på stream? Så det er litt interessant her, fordi du sier på stream, så tenker jeg at det er når det er live og ikke på video, eller ikke generelt. Men i hvert fall generelt uansett da, så vil jeg si at liksom, jeg vil ikke velge favoritter blant seerne mine. Jeg setter utrolig stor pris på alle sammen som ser på. Men jeg lagde en tweet, jeg tror dagen før Thanksgiving, ironisk nok, så la jeg ut en tweet der jeg shoutet ut et par av de mest aktive seerne mine, som er mest aktive til dags dato, og som har vært aktive i lange perioder uten å stoppe å være aktiv da, på en måte. Og det er folk som har vært aktive før, og sånn, som kommer litt inn igjen, ut og inn her og der, og sånne ting. Og jeg setter pris på dem, of course, men det som jeg setter på en måte, det treffer meg litt mer med folk som ser på veldig aktivt og lenge da, uten å slutte å gjøre det på en måte. Så jeg kan legge et bilde av den tweeten, det er i hvert fall dem. Men, of course, veldig mange andre folk også. Jeg tror, om jeg måtte sagt den mest aktive serien min, så er det nok det Rich. Han kan ikke norsk faktisk heller, men jeg tekster jo videoen min og sånt, så derfor er jeg ikke på streams da, så det er på en måte, han er utelukket litt fra den kategorien. Selv om han har vært på streams en gang iblant, men det er forskjellige tidszoner der han bor, og ja, streams har åpenbart ikke tekster, så han må jeg svare han på engelsk i så fall da, men ja, han ser liksom på basically alle videoer jeg lastet opp, og han er skikkelig investert da. Sånn setter jeg veldig stor pris på. Men egentlig svaret er egentlig bare hele vinteren min egentlig. Alle sammen, hele jævla gjengen. Hvor gammel er jeg? Jeg er 18 år, jeg blir 19 den 24. mars 2020, så da er jeg altså født i 2001, jeg er 01 her. Kan jeg spille Dark Souls? Står i parentes at jeg blir tvingt. Torstein, din jævel, du har spurt om det mange ganger. Tingene jeg har basically bare bestemt meg for, fordi det virker ikke så veldig stort innenfor mitt interessefelt, og jeg har det med å rage en god del i streams, som dere sikkert vet, eller bare på spill generelt. Crash Bandicoot er ille nok, og Dark Souls er desidert, det er jo designet for rage. Så jeg vet ikke om mitt hjerte tåler det, pluss at det virker ikke, det er ikke bare så veldig innenfor mitt interessefelt egentlig. Men om noen donerer penger spesifikt til det spillet, eller bare gifter med spillet på Steam, eller et eller annet sånt, da lover jeg at jeg skal streame det. I hvert fall 5 streams. Jeg skal i hvert fall spille den del på kanalen i lover. Jeg sier ikke at dere har nødt til å gjøre det for all det, men hvis du eller noen andre har ekstremt lyst til at jeg skal spille det, nok lyst til at dere donerer det, så skal jeg streame det i hvert fall en god del. Det lover jeg. Spørsmål fra Svetthøy eller Preben, min eks-kameramann. Men det er også egentlig mest et spørsmål fra Trym, her mener med. Hvorfor er du så jævlig decent i alt? Og hvorfor er jeg så decent i alt? Kan vi fortelle deg at de ikke er decent, men at de egentlig er veldig middelmådig under gjennomsnittet i skill-nivå i alle spill jeg noen gang har spilt?
Det er selvfølgelig en løgn, jeg er meget isen til absolutt alt. Jeg vet ikke hvordan, født sånn. Hvorfor er det her den siste julespesialen? Så nå kommer vi til den delen av videoen. Det her er den siste Winter of Games julespesialen. Så basically clickbait dere litt med den der. Hør da. Announcement her, jeg har nevnt på streams og sånn som uoffisielt før, og jeg har nevnt navnet, men jeg skal ikke si det her i denne videoen her. Men rett over nyttår, med mindre jeg ombestemmer i siste sekund, så skal jeg endre navn på YouTube-kanalen min. Tobro, jeg kommer til å beholde Winter-delen av navnet, fordi det var litt sånn ikonisk for meg, det er etternavnet mitt også. Så det blir Winter et eller annet. Gjett gjerne i kommentarfeltet, eller skriv det om dere er observante nok til å fatte med dere allerede. Men jeg kommer til å bytte navn over nyttår, så derfor så kommer det ikke til å bli flere Winter of Games julespesialer. Jeg tror det kommer til å bli flere Winter hva enn det nye kanalnavnet er julespesialer. Så basically så er ikke det over, det er ikke det siste sånn sett. Men det kan være at de change opp formulene litt på hvordan de gjør dem. Kan være at de stopper å sitte her på den faste plassen og litt sånne ting. Jeg vet ikke helt. Kan være at de dropper fullstendig fremover, vi vet ikke. Man skal bare vente til 2020 og så. Jeg tipper at de sikkert kommer til å fortsette med det, jeg liker veldig godt å gjøre det. Men det er den siste for den delen her av kanalens historie, om det er mening, fordi den bytter navn. Grunnen til at jeg bytter navn kommer til i den... Det kommer en announcement-video over nyttår, om hvorfor. Men ja, jeg tror det bare passer best sånn. Jeg har hatt navnet lenge nå, og jeg føler at det har vokst litt fra meg på mange måter. Og her har vi 4 veldig gode spørsmål fra Rich. Om jeg kunne spille kun ett spill for resten av livet mitt, hvordan spill hadde det vært, og hvorfor? Sånn Uncharted 4 for eksempel, er favorittspillet mitt of all time. Men om det var kun ett for resten av livet mitt, så må jeg tenke på hva jeg hadde blitt minst lei av. Jeg hadde selvfølgelig blitt jævlig lei uansett. Men jeg tror nesten svaret der må være Minecraft, fordi det spillet har liksom overlevd tidens tann veldig godt med meg. Sånn, det har sånn renessanse, det blir litt kjedelig, og så blir det veldig gøy igjen, og litt kjedelig, og veldig gøy igjen. Og det er så jævlig masse du kan gjøre der. Mulighetene er uendelige. Jeg tror nesten det måtte blitt Minecraft, om jeg måtte valgt ett for resten av livet mitt. Og så er det, hvor ser jeg meg selv om 10 år fra nå? Det er veldig vanskelig for meg å se for meg 10 år fra nå. Først og fremst fordi at jeg er dårlig i matte som faen, så jeg må kalkulere hvor lenge 10 år faktisk er, og hvor masse av livet mitt har gått forbi på det punktet. Men jeg tror jeg ser for meg at jeg vil være ferdig med utdannelse da. Jeg tror det er rimelig å si. Jeg vil være i en stabil jobb. Jeg vil kanskje enten ha en leilighet, relativt stor og fin leilighet, som enten jeg eller i hvert fall har god nok inntekt til å ha, eller kanskje hus allerede. Jeg tror kanskje det er litt vel tidlig, jeg er ikke helt sikker. Jeg vil ha en stabil jobb som jeg både liker, får lov til å være kreativ i, og som gir meg godt innkom da. Det kan være litt kjedelig svar. Jeg håper selvfølgelig også at jeg hjelper med YouTube, fordi det er bare en hobby som jeg aldri føler at jeg kommer til å bli lei av. Hvem vet, men altså, jeg ser det ikke for meg på nærmeste fremtid, så jeg håper at jeg fortsatt gjør det her, og liker det like godt om 10 år. Så mesteparten av den dekaden her, så har jeg holdt på med YouTube, og jeg blir bare mer og mer investert i det. Jeg begynte jo i 2013 på starten av dekaden nesten. Ikke helt, men nesten på starten. Første halvdel i hvert fall. Om jeg får unge en dag, vil jeg heller hatt gutter eller jenter. Og så står det en liten disclaimer her. I tilfelle mine fremtidige barn leser her på et eller annet punkt, så er det her Rich sin melding til dem. Uansett hva han svarte, så er dere alle totalt favorittene hans. Faktisk så er jeg så stolt av dere at han skryter av dere hele tiden. Skal dere sende meg på det, med mindre jeg blir en dårlig far som hater ungene mine da. Jeg hater lov til unger, så jeg vet ikke helt om jeg faktisk skal ha eller ikke. Jeg har alltid sett for meg at jeg kommer til å få, men jeg vet ikke, unger er bare jævlig irriterende, ok? Jeg bare... Men jeg har alltid sett for meg for some reason at jeg får en datter. Jeg tror jeg vil ha en datter, jeg ser for meg det som første barn i hvert fall. Om jeg får flere unger, så har jeg sett for meg vel maks 3. Tenker 1 til 3 går greit for meg. Ikke mer enn det i hvert fall. Så kanskje en jente og 2 gutter, men jeg ser mest for meg en datter egentlig, som jeg kun får en unge, så sikkert det er datter. Og siste spørsmål fra Rich. Hva er mitt stolteste YouTube-øyeblikk? Wow, det der er jævlig vanskelig å svare på, fordi det er så masse, og samtidig så lite. Fordi det er så veldig masse, men er det noe som skiller seg veldig sånn spesielt og spesifikt ut? Jeg er ikke helt sikker. I hvert fall et av mine stolte øyeblikk er planlegging av Kaizen vs. Winter-serien, som den gikk stort sett nøyaktig sånn i planen da, både videomessig, noen endringer av of course. Folk reagerte på dem, stort sett sånn som jeg tenkte de kom til å gjøre. Og det var liksom, det var en gang jeg var sånn, ok, nå har jeg en jævlig god idé. Det her er noe utenom det vanlige, så det kommer til å gjøre ting masse mer interessant for min kanal, og Dag sin for så vidt også. Og det kommer til å vokse kanalen min veldig masse, samtidig så det blir underholdende som faen. Og det var det. Folk elsker det jo. Det er sånn jeg oppfattet det i hvert fall, de fleste elsket det. Og de så ikke gjorde det under serien, når de var ferdige og de innså hva det var, så var de sånn, wow, det der var drollende. Og om de så ikke elsket det på den måten, så var i hvert fall alle veldig investert i det, så det var bare sjukt gøy egentlig. Og jeg bare våknet opp hver dag til så mange kommentarer og nye abonnenter, og det var dritgøy. Og bare se hvor investert folk var i det, og hvor masse kanalen min klarte å vokse av noe som jeg likte så godt å gjøre. Pluss at det spånet muligheten for meg til å gjøre mange andre flere serier som er narrative også, som Oculus-serien og annen narrativt content jeg har gjort i ettertid, og mange fremtidige serier
serier også sikkert, så det er i hvert fall en del. Og det er bare Oculus-serien i seg selv jeg er veldig stolt over. Masse collabs jeg har gjort, folk jeg har møtt gjennom YouTube, venner jeg har møtt gjennom YouTube. Jeg er veldig stolt av å være seerbasen min generelt. Jeg synes dere er jævlig kul, og jeg setter så stor pris på at folk gidder å se på meg. Og at jeg har gjort vlogging til en så stor ting, eller relativt stor ting i hvert fall, med en god del vloggs nå på kanalen min. Fordi det skilte seg veldig ut i forhold til bare gaming som jeg gjorde i starten, så jeg klarte å få til å bli om kanalen min og fortsatt holde det interessant og relevant. Jeg føler det er noe jævlig viktig jeg glemmer nå, så jeg håper ikke det, men ja, det er veldig vanskelig å velge ett spesifikt øyeblikk. Hva er den rette julematen? Altså, jeg er en person som hater julemat generelt. Jeg bare kan ikke fordra det. Jeg synes det er jævlig ekkelt og smakløst egentlig, og jeg står som regel over å spise masse av det rundt juletid. Det er bare typen ting som jeg må deale med når det er jul. Men av julemat som jeg faktisk liker som er litt sånn alternativt. And er jævlig godt. Kalkun er jævlig digg. Vi bruker som regel det på nyttårsaften, men om vi har det til jul så passer det flott. Så... Og fenalår er jævlig godt også, men det er ikke akkurat sånn mat, men ja, det var i hvert fall et par. Og så er det noen her som vil at jeg skal streame Jurassic Park The Game. Og da tror jeg at du refererer til Jurassic Park Telltale-spillet. Og ja, det kommer jeg definitivt til å streame. På et eller annet punkt, sikkert i løpet av neste år, så kommer jeg til å game det. Jeg har lyst til å streame alle episoder av alle Telltale-spill, som i hvert fall er den typiske Telltale-stilen, for jeg liker den spillet veldig godt. Jeg begynte faktisk til og med på det spillet på en stream en gang, men det gikk bare så 20 minutter inn i streamen, og så fikk jeg noen tekniske problemer, så jeg avsluttet den, og jeg slettet opptaket. Jeg kjente å spille det ordentlig på stream en gang. Det ser gøy ut, og det vil jeg, så det kjente å skje. Årets spill. Ok, så jeg innser at det spillet er kommet til 2018, men jeg begynte å spille det i 2019, og jeg rundet det faktisk nylig, jeg har brukt lang tid på det. Det var en sånn periode der jeg spilte jævlig masse, og så stoppet jeg en stund og sånt, og så repeat. Men Spider-Man PS4, det var jævlig bra, og jeg likte det kjempegodt. Jeg rundet det nettopp, og ja, jeg tror det nesten må bli årets spill for meg. Rupingle, en venn med Ruben, spør CS. Om du mener game CS med det, så bare hit meg opp, og så kan vi game CS. Om du mener på stream, så vil jeg gjerne bringe tilbake CS til streaming også. Det har vært mange bra øyeblikk i CS, og jeg har ikke fått dokumentert så masse av det, så jeg kunne gjerne tenkt på å lage kanskje flere funtasjer av CS, eller streame det, eller funtasjer streamopptak av det, noe av den duren. Hva er den beste julegaven jeg har fått noen gang? Du, det klarer jeg ikke å svare på. Jeg har mange sånne største hits, liksom, men beste ever vet ikke, og jeg har ikke god nok minne til å huske det heller. Men for eksempel kameraet mitt, jeg tror ikke det var i sammenheng med jule eller bursdag. Kan hende at det var en del av enten bursdagsgave eller julegave, men jeg fikk det i hvert fall ikke rundt den tiden. Men jeg tror jeg fikk det i fjor en gang, og det har vært en så stor oppgradering for min kanal, så bare det kameraet jeg filmer med nå, Canon 80D, er den beste gaven jeg har fått. Bare for å nevne noe i hvert fall, men av beste julegave, jeg vet ikke, jeg får masse gullfiskminne til det her. Siste spørsmål. Noen bra youtubere som ikke er McDermott? Vel, McDermott er egentlig, det er jo favoritt-youtuberen min, of course. Jeg tror de fleste har fått det med seg. Men av folk som ikke er han, jeg ser masse på Drama Alert, Keemstar, jeg elsker Keemstar, han er jævlig morsom. Og det er veldig sånn underholdende, og jeg får mange ting som skjer i community. Jeg ser masse på en animasjonskanal som heter How It Should Have Ended. De elsker humoren der og karakterene der. Cybercafé er jævlig morsomt, og de animerer hvordan filmer og sånt burde slutte, og masse annet gøy. Min type humor, så den er veldig bra. Ja, jeg ser på CinemaSins. Om vi ser at det er noen finner med meninger rundt film, så ser jeg ofte på Chris Duckman, fordi han er veldig flink til å anmelde filmer, synes jeg. Jeg vet ikke, jeg kommer ikke på så veldig mange spesifikke som jeg ser på sånn fast nå, men det er i hvert fall et par. Ja, altså norske folk, da går det jo kanskje litt mer hva de kjenner enn ofte, til en viss grad i hvert fall, men vi spetter sine videoer, koser oss en gang iblant, Tappelino når han lager en video en gang i juleåret, alltid interessant. Voldelig Ole vil jeg si den. Eller jeg sa det i hvert fall i periode, jeg begynner å bli litt usikker nå, ikke at han har blitt verre eller noe sånt, det er bare det at det har blitt mer konkurranse, føler jeg. Men han er da en av de beste youtuberne på norsk YouTube, i YouTube Norge. Jeg ser relativt ofte på han. Ja, PewDiePie, of course, han ser jeg masse på. I sånn 2013, 12, 14 så var jeg sånn blodfan av han, jeg så på alle videoene. Ikke sånn noe lenger i det hele tatt, men jeg ser på han relativt ofte, og det er gøy. Jeg glemmer sikkert noe nå. Ok, men det var faktisk alle spørsmålene, folkens. Da går vi videre til neste segment av spesialen. Og det segmentet er julegaver som jeg har fått i år. Jeg kan starte med en av de kuleste gavene jeg fikk. Det var da altså fra søstera mi Malene, som forresten var der nå i jula. Hun var familien ennå. Jeg fikk volum 1 og 2 av en tegneserie som heter Fables. Høres det kjent ut? Spillet The Wolf Among Us av Telltale Games, som er et av de beste spillene jeg vet om nesten. Det er basert på den tegneserien her. Den heter Fables, skrevet av Bill Willingham. Det er en prequel, basically, til The Wolf Among Us. The Wolf Among Us tar ikke sånn 20 år senere, men jeg har alltid hatt lyst til å lese den her. Jeg har lest litt på nett før, men nå har jeg dem, og jeg skal begynne å lese dem ordentlig i rekkefølge. Så er det volum 1, og så volum 2. Så jeg kommer til å lese dem, og så kommer jeg til å bestille mer sånn gradvis og lese hele serien. Og det virker jævlig kult så langt, og det er skikkelig fin art-style, og bare hele universet egentlig virker skikkelig som noe for meg, så
Jeg gleder meg til å få lese den. I tillegg fikk jeg skjorta av alene av dem, så jeg trenger alltid flere skjorter, og den her var kul, så det er nice. Og fra søstera mi Lill så fikk jeg veldig vann 200-lapp inn her også, men jeg fikk det står Goals Journal, så jeg tror det her er på en måte en bok. Veldig sånn fint innbundet. Det står noe her også, men jeg vet ikke, det står Goals Journal. Så veldig sånn fint design på den, og sånne quotes og sånt inni her. Jeg kan på en måte føre ned målene mine for året og sånne ting, tror jeg. Så det er liksom fint og virker så fin og ganske sånn tankefull gave. Så jeg skal prøve å bruke den her, og jeg har aldri prøvd ut noe sånt som ordentlig egentlig, så jeg synes det er kult. Og så på notes, helt bakerst der, så hadde Lill og skrevet til meg. Kjære lillebror. Jeg håper den boka kan være et hjelpemiddel for å realisere målene i livet ditt. Drøm stort og rikt mot stjernene. Jeg heier på det. Du betyr så masse for meg. Jeg er veldig glad i det. Klem fra Lill. Glad i det, Lill. Tusen takk. Det var jeg fikk av. Den største gaven jeg fikk var sikkert fra mamma og Tore. Jeg fikk en stor Elgato green screen, som jeg har hatt en green screen før, men det var bare sånn, ja, det var basically bare sånn et grønt tøystikke som jeg bare hengte opp på veggen, liksom. Elgato er litt for stor til å ha den her, men jeg skal filme et separat klipp av den og legge inn det nå, så går for å se den, så det er liksom ypperste kvalitet. Jeg skal prøve å bruke den på streaming og sikkert til masse videoer, og det kommer til å være skikkelig hjelpsomt å få kvaliteten på kanalen opp et par hakk. Så jeg setter 20 stor pris på at jeg fikk den. Det var det jeg ønsket meg mest i år. Men den fikk jeg også den her. Det her er nye vintersko, som jeg sikkert så sårt trenger akkurat nå. Og jeg likte hvordan man får ut da. Tusen takk for det. Med stesøstera mi Madeleine så fikk jeg svart hårfarge, fordi jeg har jo farget håret med svart nylig, og jeg planlegger å ha det svart en god stund helt til jeg klipper meg i hvert fall. Jeg trenger svart hårfarge, kort oppsummert. Det var jo veldig nyttig gave. Med Tores fikk jeg også gavekort på Lindas velvære, og hva er det? Det er som en salong på en måte. Det ser ut som at det er veldig masse å velge mellom her. Det er liksom hårklipp, pedikyr, massasje, hudpleie og masse sånt. Så jeg tar sikkert hårklipp når tiden endelig kommer for å klippe håret mitt. Når jeg først trenger det, så passer det veldig bra. Så takk for det. For å dirke alkoholismen min, så fikk jeg en sånn. Jeg glemmer hva den heter, The Flask eller noe sånt på engelsk i hvert fall. Det er jo kult sett der da, sånn du kan liksom åpne den som en bok nesten, og så her har vi shotglass, og vi har en sånn alkohol i. Det er nyttig det, jeg håper ikke jeg mistet den på en fest med en gang liksom, men så er det of course noen gav som ikke kan vise fram. Jeg fikk liksom, fikk en god del penger av både pappa og tante Marie. Dere husker kanskje når vi var i bryllupet til tante Marie, jeg filmet en vlogg av det for et par måneder tilbake. Og jeg fikk en ny G-Fuel-smak av Eskil, en veldig nær venn av meg. Dere har sett han i noen videoer før, og han hjelpte til veldig masse sånn behind the scenes med ting på kanalen min. Så jeg fikk en ny G-Fuel av han, det var nice. Den er ikke her enda, men den kommer. Det var Snow Cone-smaken. Jeg fikk jo et brett med Fanta Grape, som er et brus som jeg liker jævlig godt. Men de har jo det nesten ikke i Norge lenger. Så det er nice. Da får jeg i hvert fall ha det en god stund til. Og det var gaven jeg valgte å vise fram i år. Da vil jeg bare gi ut noen julehilsener, og så skal vi avslutte. Først og fremst til de vanlige folka. Quais, Daniel. Han legger ikke så mange videoer lenger, men han har masse grafisk design, og han hjelper veldig masse med sånt. Og generelt er en av mine beste venner. Kjære til han, om dere kunne trenge grafiske produkt, så gå til han. Jeg vet ikke helt hvor masse han eventuelt har betalt for det, men han er i hvert fall jævlig flink, og han har masse erfaring. Han blir bare bedre og bedre, så definitivt sjekk ut hva jeg som trenger noe sånt. Jeg har begynt å bli litt bedre i Photoshop sånt selv nå, men om vi trenger avansert prosjekt, så går jeg alltid til han da, og han har alltid god hjelp med det. Og så har vi jo Dag, Kajsen Juga, en av mine eldste og nærmeste YouTube-venner. Vi har jo kollabet sammen opp gjennom tida liksom. Han har nå begynt med en YouTube-serie som jeg vil at alle skal gå og sjekke ut. Den heter The Mind of Kajsen, og den er bare forbi kreativ, vil jeg beskrive det som. Skikkelig bra kvalitet. Jeg føler at han virkelig begynner å nå masse høyere potensial nå, med bare den serien i seg selv. Alt annet inneholder noe of course, men definitivt den. Sjekk ut Mind of Kajsen på Kajsen Juga sin kanal. Og det går jo også innenfor narrativt content, og det er ikke så veldig mange andre med som gjør det på norsk YouTube, så det er alltid kult å se det. Men det er ikke dere hatt noe kontakt med noe sånt heller, men jeg merker at en annen relativt stor YouTuber, og i hvert fall, jeg har hørt veldig masse om han før i tid i hvert fall på norsk YouTube, ikke så masse noe i nyere tid kanskje, men jeg ser at han har begynt å legge ut noen videoer nå som ser ut til å være en narrativ serie også. Første episode er til oppstandelsen, der er da Henning Mite snakker om. Det er kult å se andre folk ser narrativt content på norsk YouTube. Det er ikke så stort generelt, og i hvert fall ikke på norsk YouTube, så jeg vil gjerne hjelpe alle kan som gjør sånne type ting, så sjekk ut han nå. Ok, da må vi bare komme gjennom hele YouTube-lista her nå, eller underholdningslista, eller hva jeg skal kalle det. Jeg føler jeg har blitt ganske god venn med Miss Vetta nå, Bettina. Jeg har jo møtt henne, jeg var med masse på Spillekspo. Jeg var en del på streams av henne, i Vodvoso, og generelt var en del i kontakt med henne, og jeg synes hun er en av de
som lager veldig bra content på norsk YouTube. Så jeg håper at alle sammen vil sjekke ut Bettina, om dere ikke har gjort det allerede. Alle i nevnene som har YouTube-kanaler eller Twitch-kanaler eller noe sånt, kommer vi til link i beskrivelsen. Så vi er med Tjukken, han er en hyggelig type han nå. Jeg møtte opp på Spillexpo for første gang. Samme som med Bettina der egentlig, at jeg kjenner han til en viss grad. Jeg har sett han her på streams hans og var litt i kontakt med han, og ja, han er en kul type, så jeg vil gjerne at dere skal sjekke ut han nå. Vinky har jeg snakket litt med. Hun er jo dame til Tappelino for dem som ikke vet det. Hun streamer for det meste på Twitch. Jeg setter hun legger noen Instagram-TV-videoer også, i hvert fall noen få. Men hovedplattformen er jo Twitch da, og ja faen, hun langt til å nevne i så, streamer-spørsmålet. Hun er en av dem jeg ser mest på stream faktisk. Jeg liker veldig godt å se på streams etter Vinky, så sjekk ut. Ellers vil jeg gjerne gi hilsen til Preben, min eks-kameramann. Han sluttet å være kameramannen min i år, og han har vært det ganske lenge. Litt av og på, men han har fortsatt vært med på veldig mange prosjekt. Og han er en av mine beste venner, og er veldig dedikert til å hjelpe meg. Alltid når han kan, så stiller han alltid opp for å hjelpe. Så god jul til deg, Preben. Tusen takk. Du blir satt stor pris på. Så vi har Jessica, min nåværende kameradame, som begynte her i år. Hun har gjort en god jobb så langt, og hun er veldig dedikert til å hjelpe meg med prosjekthjelpen akkurat nå. Det virker kanskje som at vi har sånn low-key salty stemning mellom oss i videoene, i hvert fall av og til. Men hun er en av mine beste venner, og hun er veldig, veldig hjelpsom. Hun er liksom støttesteinen til når jeg faktisk driver og filmer videoene mine. Så det var en julehilsen til Jessica og Charlie Eikås. Alle YouTube-venner med. Vi har jo jobbet en del på forskjellige prosjekter og sånt. Og det er liksom kult å ha en kompis i nærheten som også holder på aktivt med YouTube, så det er veldig kult å ha han å komme til for videoprosjekt og samarbeide med og bare generelt sånn. Og det er alltid gøy å henge med han, så sjekk ut kanalen også. Charlie Eikås, link i beskrivelsen. Jeg kjenner ikke på noen andre av det, så jeg kan garantere dere at jeg glemmer noen, så sorry for det, men ja, det her er etter at jeg er ferdig å filme hele videoen egentlig, men jeg kom på en siste julehilsen, of course, av alle folk. Julehilsen til Eskil. Han har bare vært med å hjelpe så jævlig masse på kanalen i år, liksom, og han er veldig, veldig involvert, så altså, ikke for å være negoplant om jeg får masse her, men han er kanskje den eneste personen som kan måle som var med i storytelling og kreativitet, liksom. Jeg tror det ville vært en underdrivelse å si at Eskil er noen kreative genier når det kommer til å fortelle historier og være kreativ på den måten, da. Vi jobber med så masse shit behind the scenes som dere ikke aner, liksom, men ja, kjære til Eskil, han er liksom min andre halvdel, stor julehilsen til han. Men ja, jeg tenker at vi rappet det opp der. Året her har egentlig vært, jeg må bare si at på grunn av visse ting som har skjedd, i starten av året i hvert fall. Det er liksom såpass ille at det her er uten tvil det verste året i livet mitt. 2019 altså. Så det er egentlig bare veldig lett år at det snart er over. Men i hvert fall på kanalen så har det egentlig vært et ganske bra år, ironisk nok. Jeg har fått veldig masse gjort og masse prosjekter, jeg har vlogget masse og det er masse prosjekter jeg holdt på med i 2019 som jeg ledet over til 2020 også, som kommer til å bringe kanalen til nye ting og sånn. Så sånn sett har det vært et bra år. Jeg har fått gjort masse på YouTube som jeg er veldig fornøyd med. Jeg tror 2019 er et av året jeg er mest fornøyd med contentet på kanalen faktisk. Men jeg håper i hvert fall at dere har hatt fin 2019 og at dere er klar for 2020. Den dekaden er generelt det er veldig vanskelig for meg å gå ifra den, fordi at jeg føler, om noen spør meg hva skjedde i 2010-dekaden, og svaret mitt er bare alt. Alt skjedde denne dekaden her. Livet mitt skjedde denne dekaden her. Jeg var 9 år i starten av den, liksom. Sånn, jeg husker jo selvfølgelig ting før der også, men ting er liksom så blurry, men det er liksom der... Det virker som at da alle begynte å leve på en måte. Da hadde det begynt å skje ting. Og det er bare sykt at hvor masse ting som skjedde. Jeg bare kan ikke begynne den gang. Men jeg håper at 2020 bare blir sånn soloppgang egentlig. Av noe nytt og like stort, eller kanskje enda større. Så jeg gleder meg til det. Men det er veldig rart at det kan nå over snart. Det er det. Men jeg ser frem til det. Alt med en gang liksom. Men med det sagt, håper alle har hatt en fin jul og kommer til å få et godt nytt år. Og så snakkes vi i 2020. Ha det bra.